Bare en liten ting som jeg tror jeg har sagt før, men det skal jeg vel ikke repetere. Det er lov å løse oppgavene i øvingen og skanne inn og sende på mail til en av hjelpelærerne. Dere kan vel selv bestemme hvilken dere vil sende til. Men det er lov for dem av dere som ønsker det, å bare skanne det inn og sende på mail. Eller dere kan bare levere det utenfor kassa på kontoret mitt. Det bestemmer dere selv. Hvordan som er mest lettvint for dere. Ok. Da avslutter vi forrige time med å se på et eksempel der vi fortsatt hadde våre personer, 20 personer, og skulle velge ut en femmergruppe av de 20. Og i det tilfellet når vi hadde ikke ordnet, altså at rekkefølgen ikke betydde noe, utvalg uten tilbakelegging, altså at de ikke går tilbake igjen til gruppa si og ikke går tilbake igjen til urna si, så måten vi da gjør det på er at siden det står uten der, så må vi også stå uten der. Men når det står ikke ordnet her, så tar vi utgangspunkt i den ordnet, men deler på, altså kompensere på, for multipeltelling. Og måten å... Og vi ser her at det er fem fakultet, altså 120 måter å kombinere en femmergruppe på. Og slik at vi skal få en feeling med det, hvor mange måter var det å organisere en treergruppe på? Ja. Eller jeg ville sagt det på en annen måte. Det er tre fakultetmåter. Og tre fakultet er 1 ganger 2 ganger 3. 1 ganger 2 ganger 3. Det er 6. Bra. Så da ser vi at det er tilnærmingen. Og da kan vi bruke resultatet fra forrige gang, som var 1,8 millioner, eller sagt på en annen måte. Det er det tallet her. Og så må vi også dele på 120 eller 5 fakultet og får 15 000. Da tar vi det eksempelet der og generaliserer og får da følgende ting. Nå er jeg på side 84. Generelt situasjon 3. Altså antall ikke ordnet kombinasjoner uten tilbake, det er lik Nils fakultet delt på Nils minus Sigurd fakultet, Sigurd fakultet. Denne kompliserte formelen her, eller denne kombinasjonen her av fakultet, det har fått et eget navn og et eget symbol i kombinatorikken. Og vi ser at det er bare to størrelser som inngår, det er Nils og det er Sigurd, som inngår på forskjellig vis. Og når jeg skriver tre strek her, så betyr det at det er bare per definisjon, eller en mer kompakt måte å skrive samme tingen på. Så skriver vi bare Nilsson og Sigurdsson, og så en stor parentes. Og der vi kan gjenta, hvor n er lik totalt antall valgobjekter. Sigurd er altså antall objekter som velges, antall objekter som velges. Og det vi også kan si da, er det at den tingen der, Nils Sigurd, som er N-fakultet, N-S-fakultet, S-fakultet, og det er altså biominalkoeffisienten. Biominal KF.
Hvem har hørt om biominalkoeffisienten før? Under 5 personer. Ja, ok. Det vi nå kan gjøre, nå har vi egentlig fullført det her løpet vårt, I forhold til at vi kan fullføre tabellen, og hvis dere vil nå, så kan dere gjerne skyte inn biominalkoeffisienten I situasjon 3, eller dere kan lage en egen tabell ved siden av hvis dere vil, eller bare skvise den inn. Det det at den der gjelder for situasjon 3. Skriv den gjerne rett inn I kompendiet, inn I den ruta på situasjon 3. Så strategien for å løse denne type oppgave her blir ofte vi må først finne ut hvilken av de 4 situasjonene vi I, og da det 2 spørsmål vi må spørre oss selv, nemlig om de ordnet eller ikke ordnet, det spørsmål 1, helt rett, og det andre og siste spørsmålet vi må spørre oss selv for å finne ut om vi I 1, 2, 3, 4 eller 4. Situasjon med eller uten tilbakelegging. Bra. Når vi har adressert de spørsmålene, så finner vi ut om vi I 1, 2, 3 eller 4. Og når vi har funnet ut det, da har vi formel. Så situasjonen i det kapitlet her faktisk ganske ryddig. Det ganske strukturert. Og det synes jeg I hvert fall jeg veldig takknemlig da. Når vi ser på biominalkoeffisienten, den har en funksjon I kalkulatoren, slik at du kan bare punche inn den. Jeg tror, nå litt usikker da, men dette kan vi se på I øvingstimen, så møter på øvingstimen, så skal vi se på det her. Casio, jeg tror vi skal se om vi finner en video på det da. Jeg tror at den tegnet NCR. Stemmer det? Der, det som saken da, at den lille n her, det det vi kaller n lik 20. Og her så har de greid å kalt r samme som s lik 5. Så det, den c-en her viktig, for jeg tror det også en p for p der. NPR, men det ikke den vi skal se på I biominalkoeffisient sammenheng, det den med C for combinations. Ser dere den på kalkisen deres? Opp med hånden så ser det. Ok, bra. Da ser vi litt mer på det I øvinga, så kan vi trene oss litt sammen. Ok, da går vi på Side 85. Ikke ordnet utvalg med tilbakelegging. Det en komplisert situasjon, og det først og fremst derfor vi ikke ser på den, for det så veldig komplisert og foregår så sjelden at vi hopper over den. Denne situasjonen, det vil si situasjon 4, ikke et stort tema I dette kurset. Men la oss nå se litt på egenskapene til biominalkoeffisienten. Biominal KF. Og nå jeg på side 85 I kompendiet. Side 85. Biominalkoeffisienten, den som definert som det her, den uttaler vi ofte N over S. Og den har en del egenskaper, nemlig Merk at når vi har n og 0, jeg vil at dere skal ha frem kalkisen og punche inn et tall for å bekrefte dette her. Bruk 20 da, for eksempel, sånn som vi har. 20, 0. Ta punche inn det og se hva dere får på kalkisen. Og en gang til. Bra. Da får du 1. Og la oss se hvorfor da.
Hvis vi ser på dette her, hvorfor får vi 1 her nå? Når S-en ligger 0, så får vi 20 fakultet delt på, og når S-en er 0, så får vi 20 minus 0, minus 0 fakultet. Og hva er 0 fakultet? Det er per definisjon noe da. Ja, skal vi se. Jeg tror streken var cirka her. Satser på det. 0 fakultet, det er per definisjon 1. Ok. Og da får vi 20 fakultet delt på 20 fakultet ganger 1. Og hva blir det? Det blir 1, ja. For den strykes mot den, og det står bare med enere. Så uansett hva som står der, bare det står 0 der, så blir det alltid 1 uansett. Det vi nå gjør, det er å bare gå inn på noen matematiske egenskaper til binomialkoeffisienten. Dette har for så vidt ikke noe med statistikk å gjøre, det har bare noe teknisk matematikk å gjøre. Men det er viktig at vi vet akkurat disse tekniske egenskaperne når vi nå i neste omgang skal begynne å regne på ting. Så er det sånn at vi har en, hvis det står en ener her da, så la oss sette inn 21 og sette inn n lik 20 og så en ener. I kalkulatoren, hva får dere da? Da får dere 20. Så da får du n her, og det skal vi også forklare. Og til slutt, hvis vi setter inn nn, hva får vi da? Får vi også 1. Greier vi å bevise det? La oss prøve å bevise den der nn-greia. Kan dere få lov å diktere med? Hva skal stå på i telleren når det er nn? N-fakultet. Ja, bra. N-fakultet. Hva skal stå der? N-fakultet. Ja, kanon bra. Nils minus Nils fakultet. Gange Nils fakultet, bra. Og hva er Nils minus Nils? Og hva er null fakultet? Hva er null fakultet? Er lik Nils fakultet delt på null fakultet ganger Nils fakultet. Hva kan vi gjøre nå? Den går mot den. Null fakultet er 1. Så det blir 1 delt på 1 som er 1. Da har du bevis for meg. Det er en sammenheng mellom antall måter å kombinere forskjellige valg på, og sannsynlighet. Den sammenhengen skal vi eksplisitt skrive ned nå. Vi har sett den litt før i kapittel 1, men det er det hele kapittelet her baserer seg på. For nå har vi bare sett på antall måter å kombinere ting på, men nå skal vi gå derifra og over til sannsynligheter. Og det er det vi skal gjøre i kapittel 3.3. Så det blir kombinatoriske sannsynligheter. Altså sannsynligheter som er basert på måter å kombinere forskjellige valg på. Side 86 i kompendiet, kapittel 3.3. 3.3. Kombinatoriske sannsynligheter.
sannsynligheter. La oss se på en tellingssituasjon som beskrives av urnemodellen. I slike situasjoner er det en sammenheng mellom sannsynlighet og antall kombinasjoner. La A være det å trekke kuler av en bestemt type fra urnen. Det betyr at kulene representerer begivenheten A. Sannsynligheten for å trekke A er da gitt ved. Så la oss skrive ned her. La for eksempel A være lik begivenheten å trekke noen bestemte kuler. Og som sagt, en begivenhet, det vet vi fra tidligere kapittel, at det kan være mye rart. Det kan til og med være ledige seter på en buss. Det kan til og med være aksjer i et aksjefond. Det kan sågar være noe med ruteplanlegging å gjøre. Det kan være alt mulig rart. Så begivenhet er bare en generell betegnelse for det her, men for at vi nå skal bruke den modellen her, og den modellen med urnemodellen kan vi også bruke, som sagt, i mange situasjoner. La oss bare se på det her nå, at A er begivenhet representert ved ved en bestemt type kuler. Da er P av A, altså sannsynligheten P, probability, for at begivenheten A skal inntreffe. Det er da antall mulige kombinasjoner for A, delt på antall mulige totalt. Altså antall gunstige kombinasjoner for A delt på antall mulige kombinasjoner totalt. Dette er en ekstremt viktig formel, og som representerer hele overgangen fra en vanlig tellesituasjon over til sannsynligheten. Men som sagt, vi har litt erfaring med det her fra før, for det er helt analogt med tellesituasjonen, så vi diskuterte vi den i kapittel 1. Og det er helt analogt, den situasjonen her. Du ser det er antall gunstige delt på antall mulige. Og umiddelbart så skjønner vi da at den her tilfredsstiller sannsynlighetsreglene, nemlig at en sånn ting kan aldri være større enn 1. For antall gunstige kan aldri være større enn antall mulige totalt, for det er jo hele greia. Så det betyr at den her kan maks være 1 eller mindre. I tillegg så er dette et antall, så vi går ikke an å snakke om minus 13 gunstige måter å kombinere ting på. Det gir heller ikke mening. Så en sannsynlighet er alltid 0 eller større. Så vi ser det bare å tenke oss om å nesten bruke stirremetoden og fornuftig og vanlig bondevett. Så skjønner vi at den her tilfredsstille betingelsene som sannsynlighet må oppfylle, nemlig ligger mellom 0 og, minus, 0 og 1. Eksempel. La oss se på situasjonen med 9 pasienter, hvorav 4 er menn og 5 er kvinner. Og da ser du hvordan vi kan angripe denne oppgaven her. Det er det at vi ser på skal vi se hvordan vi skal, bare for å ha rette notasjonen her. Ja, så kan vi bare skrive ned det her, for det kan være lurt. Altså antall pasienter er lik 9.
Antall menn lik 4, og antall kvinner lik 5. Mer enn dette trenger vi ikke å skrive opp. Ikke skrive av hele oppgaven, man skriver kun det som er viktig. Og dette er det som er viktig, dette oppgaven, og denne oppgaven, og det er nok. Og da skal vi oppgave A. Oppgave A. Hva er sannsynligheten for å trekke 3 menn? Altså P av 3M. Og dette er jo en urnesituasjon. Vi kan det å trekke, hvis vi skal velge en tilfeldig valgt pasient, så er dette en situasjon som kan beskrives av en urne, der hver kule representerer en person eller en pasient. Så en trekkesituasjon sånn som dette her, og en tilfeldig valg, det er veldig ofte beskrevet av urnemodellen. Og når urnemodellen gjelder, da er dette sammenhengen mellom telling og sannsynlighet. Så la oss starte. La oss se på den der. Det er altså, og da vil jeg faktisk starte med å skrive opp formelen. Det er en god start. Det er antall gunstige delt på antall mulige. Nå skriver vi bare kort versjonen opp, fordi at vi skjønner hva det betyr. Vi trenger ikke å skrive all den teksten hele tiden. Men antall gunstige delt på antall mulige, det er det viktige. Ok. Så det vi kan si da, det er det at vi skal ha, hvis vi ser her nå, så ser vi hvor mange pasienter, eller hvor mange valgmuligheter har vi totalt, store N. Hvor mange valgmuligheter, store N, har vi totalt i denne situasjonen? Bra, det er 9, det stemmer. Og for oppgave A da, det varierer jo fra oppgave til oppgave da, men angående oppgave A, hvor mange valg skal vi ha i oppgave A? Ja, vi skal ha 3, ja. Og så må vi finne ut hvilken situasjon er det vi er i. Situasjon 1, eller situasjon 2, eller 3. Det er jeg ikke helt sikker på, det må vi tenke oss om. Så da tenker vi, er det ordnet eller ikke ordnet? Når vi skal finne ut dette her. Det er ikke ordnet. Bra. Så situasjon. Situasjon. Da tar vi 1. Ikke ordnet. Ok, flott. Da er vi halvveis. Og er det med eller uten tilbakelegging? Uten tilbake. Og hvor er vi da? Situasjon 3. Og hva er formelen da? Riktig, altså da er det NS-formel, altså binomialkoeffisientformel. Ok. Men da er jo antall mulige, da. Det er jo fryktelig enkelt, for det er jo bare NS. Og nå kommer det litt sånn notasjonsmessig utfordrende, selv om det er for så vidt rett frem, så er det litt notasjonsmessig utfordrende. Det er at nå må vi finne antall gunstige, la oss si kvinner, og antall gunstige menn da. Og hvor mange kvinner har vi totalt? La oss ta det først. Hvor mange kvinner har vi totalt?
Ja, vi har fem, ja. Og hvor mange kvinner skal vi velge totalt? Null, ja. Ok. Og så går vi på menn. Hvor mange menn har vi totalt? Hvor mange menn skal vi velge totalt? Og nå kan vi sette inn tall for disse her. For totalt sett så er det 9 pasienter, og vi skal velge totalt 3. Ja, for det her er altså, det er 3 menn vi skal velge. For vi har et 3-er-valg. Og det at vi skal velge 3 stykker, og alle disse 3 skal være menn. Av totalt 4 mulige totalt da. Av det 3-er-valget her, så skal det være 0 damer. Men det er totalt 5 damer inne i bildet. Og det totale bildet, det er fortsatt annet vi skal ha 3 valg. Men av det totale bildet så er det 9 pasienter alt i alt. Hva er dette? 1. Bra, det er 1. Hva er 4-3? 4. Bra. Hva er 9-3? 84. Og så setter vi det her inn i kalkis og får 0,048. To strek foran. Og to strek bak. Hvor mange prosent det tar? 4,8. Da vil jeg spørre spørsmålet. Hva betyr dette her? På godt norsk. Ja, det er rett, men du kan gjerne starte her. Starte og prøve å gå derifra og dit. Altså, du valgte, og det er helt i orden. Du sa at det er 4,8% sannsynlighet for pam, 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 pam. Helt, ok, det er ikke noe problem. Hvis du vil, hvis du synes det er mer naturlig, og det kan du velge, så kan du starte her og si sannsynligheten for å trekke 3 menn av totalt 9 pasienter, da. Er 4,8%. Du kan også brodere det her litt ut og si at sannsynligheten for at du skal gjøre 3 valg og trekke 3 ganger og alle 3 valgene så velger du en mann er 4,8. Så det er litt smak og behag. Litt smak og behag om du vil begynne å prate den veien, skal jeg til å si. Eller om du vil begynne å prate den veien, det bestemmer du selv. Men det er kanskje mest naturlig å starte her da. Du starter ofte på venstre sida og går mot høyre. Men det bestemmer dere. Ok, så går vi på oppgave B. Og så tror jeg at jeg har lyst til å viske ut dette her. Fordi at jeg trenger tavleplassen. Så jeg skriver sånn i. 0,048. Oppgave B. P av 3K. Da vil jeg vil ikke gå rett på sak. Jeg vil at dere skal skrive ned formelen der en gang. I hvert fall i begynnelsen. Jeg vil ikke at dere skal skrive P3M og så pam. Så skriv P3K er antall gunstige delt på antall mulige. Men før vi gjør det, så har jeg et spørsmål. Vi sa jo det at jo, det her er alltid et tall som er større enn dette, slik at det her er alltid mellom 0 og 1. Og da spør jeg spørsmålet. Kan det tallet der, 3-tallet, finnes det muligheter for at det 3-tallet er større enn det tallet som står overfor?
Ja eller nei? Nei, det gjør det ikke. For Nilsen må alltid være større enn eller lik Sigurd. Så det er alltid sånn at det som står øverst er størst, i hvert fall like stort. For hva skjer da i kalkisten? Prøv det her og nå. Hvis dere setter inn et tall der oppe, altså et tall der nede som er større, hva skjer da? Prøv å punche inn i kalkisten og se hva som skjer. Error. Stemmer. Da blir det error på kalkisten. Og det blir error på kalkisten fordi at dette er ikke definert. Det gir ikke mening. Det er på en måte å si det at kan si det her da, vi har totalt 9 pasienter og vi skal ha 12 valg. Det gir ikke mening. Av den grunn så gir kalkisen som blir sagt oppi her, error. Så det kan dere huske på, alt det tallet der må være større eller lik det der. Men hvis de er lik da, hva da? Da blir det en. Ja, det har vi visket ut da, men det blir en. Og så skriver vi, la oss starte med det enkle da. Nå vet vi at det er situasjon 3, så det er egentlig det første vi må gjøre. Det første vi må gjøre er å avgjøre situasjonen, og deretter bruke formelen. Men vi vet jo nå at hele oppgaven her dreier seg om situasjon 3. Så da vet vi at vi er der. Det kunne vært andre plasser, men vi vet at vi er der. La oss starte med den enkle da. Det er i kjelleren, hva det blir. 9. Ja, den enkelt. Og så var det menn der først. Nei, eller var det 5? Det var dame, ja. Pam, pam. Pam, pam. Og det er alltid sånn at det er fortsatt sånn at det er 5 damer og 4 menn. Det er jo hele tiden. Og man, hva skal det være nå? Ja. Så nå blir det her 3 og 0. Ja, men gir tallene noen forskjell? Gir ikke ta samme svar da? Hvis vi setter inn her så får vi 5, 3, 4, 0. Bra. Og 9, 3 er fortsatt 84. Og da får vi 0,119, to strekk bak, to strekk foran. Hvem vil tolke ta? Hvem vil tolke det svaret der? Jeg kan bare følge fingeren min. Sannsynligheten for å trekke 3 kvinner er 11,9%. Ja, det som ble sagt er sannsynligheten for å trekke 3 kvinner er 11,9%. Og det synes vi var et bra svar. Det vi også kanskje kunne gjort, hvis vi vil, det å føye på litt ekstra ting. Sannsynligheten for at vi skal gjøre 3 valg, og alle de 3 valgene, at vi trekker 3 kvinner, når vi har 9 pasienter totalt, er 11,9%. Så det er litt smak og behag hva du tar med, ikke sånne ting, men det som ble sagt der fra salen, det er et bra svar. Så da vil jeg ta ett eksempel til her, for da ser vi litt symmetrien her, og vi vil beholde det som står der. Man visker ut dette, for jeg vil vise dere alle 3 oppgaver på tavla samtidig. Og da går vi på side 89. Da går vi på side 89. Oppgave C, vi skal finne P av 2K1M. Ja. Er dere som hørte hva du sa? Er dere som hørte hva du sa?
Men du hadde fått null poeng om du hadde gjort det der 37,1% eller 47. Du har fått null poeng da. For det at nå er det veldig fristende. Ah, ok, nå ser vi systemet, nå bare går vi rett på sak. Men tving dere til å igjen si det at, som sagt, vi starter her. Det situasjon 3 fortsatt. Dere med? Bra. Vi situasjon 3 fortsatt. Det første faktumet vi erkjenner. Og da det, vet vi også formelen, men vi vil starte med å si antall gunstige. Delt på antall totalt. Eller antall mulige, burde vi kanskje skrive, for det har hatt sånn som vi har sagt før. Og la oss starte i kjelleren, for den er kanskje den enkleste. Og da blir det... Hva blir det i kjelleren? 9,3, ja. Bra, du redder din der. Og så det første, så tar vi da kvinner som 5, og menn som 4. Så det her menn. Nei, det beklager, det her kvinner. Ser vi, der. Hvor mange skal vi ha av dem? Det her menn. Hvor mange skal vi ha av dem? Så det her det 2-1. 0-3. 3-0. Ser dere symmetrien? Det vanskelige i denne oppgaven her var egentlig 2 steg. Det ene var liksom å erkjenne hvordan situasjonen vi i. Og deretter så må vi også erkjenne da hvor mange det av hver enkelt type. Hver enkelt sort. Og her liksom har vi 2 kategorier pasienter. Jo, menn og kvinner. Og da må vi skille mellom dem. For det sånn oppgaven bygd opp. Vi har så mange av den ene kategorien og så mange av den andre. Ok? Så da har vi 2 ting som står her oppe. Er det sånn at det er det har ingenting med sex å gjøre. At men det har noe med S-fakultet. Men det har noe med S-fakultet i forhold til hvor mange du har valgt. Men la oss holde oss til det her. Nå har jeg spørsmål til dere. Hvis vi nå for eksempel hadde hatt delt inn menn i gutter og voksne folk og damer i altså voksne og ikke voksne. Hvor mange kategorier hadde vi fått da totalt her nå? Altså vi har 2 typer menn da, altså de som er voksne og ikke voksne, og 2 typer kvinner, voksne og ikke voksne. Så riktig. Så da har vi fått noe sånt. Ser dere det? Da har vi fått noe sånt. Slik at det som bestemmer hvor mye ting, eller hvor mye uttrykk vi har her oppe, det antall kategorier. Men her har vi gjort livet enkelt for oss. Da har vi bare 2 kategorier. Vi har bare menn og kvinner, og skiller ikke på voksne og ikke voksne. Og da blir det bare 2 kategorier. Og da blir det bare 2 biominalkoeffisienter i telleren i de kombinatoriske sannsynlighetene. Nei, det holder at jeg sier det fort en gang. Hva det du kan gjøre, du kan gå på YouTube og spole frem og tilbake. Vi kommer til å være her i neste time for å hjelpe dere med øving 1 og øving 2.